på noe på nettet, så vil jo det være mye, mye enklere. Så da begynte vi å sysle med muligheten for å utvikle en alternativ innrapporteringsløsning. Den første, det var jo sånn elektronisk innrapportering, kalte vi det, ELIN-prosjektet. Så Altinn, det var altså egentlig en alternativ innrapporteringsløsning på web. Men det tok jo ikke så lange tida før det var den som ble den helt dominerende, da. Så, ja. For dere gikk, lanserte i desember 2003. Ja. Husker du datoen da dere gjorde det, eller var det? Nei, nei, altså det var vel den 3. desember. Mm. Og jeg husker det veldig godt, fordi at vi hadde jo to statsråder til stede da det skjedde. Det var jo her i grensen hvor vi da, hvor det da var Ansgar Gabrielsen som trykte på knappen og sendte inn momsoppgjøret til Vinsoft, som holdt i grensen, med overvåkning da av finansminister Per Kristian Foss. Så det var vel liksom et stort opplegg det da. Mm. Så sånn startet det. Da var det jo, til å begynne med, så var det jo bare de tre etatene som var med. Så kom jo Lånekassa med ikke så lenge etterpå. Og prosjektet ble vel formelt avsluttet i Brønnøysund den 11. mai 2004, hvor da Brønnøysundregisterne overtok forvaltningsansvaret. Det hadde jo vært en diskusjon da, om hvem som skulle gjøre det, fordi det er klart, skatt var jo den store dominerende i dette samarbeidet. Så den samarbeidsavtalen som vi hadde, så var det jo skatt som skulle stå for 60% av kostnadene, og så 20-20 for henholdsvis SSB og Brønnøysund. Og det som er litt vesentlig å få frem kanskje, er jo at dette var jo et prosjekt som, jeg skal si, ble generert nedenifra. Vi fikk jo ikke noe oppdrag på dette. Sånn. Så det var vi som tok initiativet til det. Og vi hadde jo egentlig ikke penger annet enn det som vi hadde da av utviklingsmidler på egne budsjetter. Vanlig drift. Ja, så det ble jo et sånn spleiselag til å begynne med, og det tok jo en god stund før dette kom inn i ordnet former på statsbudsjettet. Mm. Så til å begynne med, så altså, vi blødde jo en del for oss å få dette til. Men vi mente jo at her var det store muligheter. Mm. Og jeg hevda vel, jeg husker ikke akkurat når tid det var, da hadde vi vel kommet et godt stykke videre. Da hadde vi satt Altinn 1 i drift, hvor jeg hadde altså en gang i året, sånn i januar, slutten av januar vanligvis, så sammenkalte jeg alle ansatte til en allmøte, hvor vi da la opp løpet for året. Og da husker jeg sa at Altinn, det var det som Brønnøysund antagelig ville kunne bygge fremtiden på, eller knekke nakken på. Fordi det visste vi ikke. Dette var veldig ukjent mark, så det var en ganske stor risiko forbundet med det her. Og vi fikk jo masse kjeft å begynne med. Ja. Jeg bare gikk tilbake på en del nettaviser i desember 2003, og det var en del kraftige overskrifter. Ja. Det var kanskje ikke så morsomt. Neida, det var det ikke, men årsaken til det var jo at altså brukergrensesnittet for, jeg skal si, folk flest var veldig dårlig. Og det hadde vi ikke brukt veldig mye tid og krefter på i første prosjektrunden, fordi hovedhensikten det var å få med regnskapssystemleverandørene. Sånn at vi hadde vel med, tror jeg, borti 40 stykker, ja. Og vi hadde jo et sånt slagord om at det skulle ikke være mulig å få solgt et regnskapssystem i Norge hvis det ikke kommuniserte med Altinn. Så de fleste de hang seg på, og dette var jo maskin-til-maskin kommunikasjon. Og det fungerte jo egentlig veldig bra. Men sånn det for den enkelte også finne frem, det var ikke like lett. Så neste runde, det ble jo da å forbedre det ganske mye. Jeg fant at jeg hadde ikke
vil det nesten bli distraherende, men jeg bruker veldig ofte Wayback Machine, som er en indekseringsmaskin på nett, for å se hvordan en webside så ut for tilbake til 95. Den, ja, det har blitt veldig mye bedre. Logo, alt. Jeg fikk en sånn brukervennlig selv sånn UX-designer til å se på den gamle. Han bare... Men dere var de første. Var ikke dere de første i Europa som klarte å gjennomføre et slikt prosjekt? Jo, det mener jeg. At det var, altså det var jo andre som også drev å jobbe med noe som lignet. Kanada hadde vært tidlig ute, men poenget var at de hadde også en ganske fin fasade, og så var det tomt bak. Så det var den store forskjellen hos oss, og jeg vil si at en av hovedgrunnene til at vi lykkes, det var en del av de, jeg skal si, den grunnleggende infrastrukturen som vi hadde på plass gjennom enhetsregisteret, oppgaveregisteret, metadata, som var helt grunnleggende for å få de løsningene opp å stå. Jeg vil særlig understreke enhetsregisteret, som jeg på mange vis betrakter som juvelen i krona der oppe. Fordi gjennom det så hadde vi fått etablert et identifikasjonssystem for alle enheter, altså juridiske personer og andre enheter som ikke opptrådte som en fysisk person. Entydig identifikasjon, og som da kunne gjenbrukes innen hele offentlig sektor. Og det tok jo ikke så lange tida før det der var gjennomført. Og også hvor banker, alle aktører innenfor finans og næring, de begynte jo å bruke organisasjonsnummeret. Du fikk jo ikke opprettet en konto i en bank som noe annet enn en fysisk person hvis du ikke hadde et organisasjonsnummer. Det var jo litt av siktemålet vårt da jeg gjorde det der. Og grunnlaget, altså hele den jobben som ble gjort rundt enhetsregisteret, og den var nok ganske vesentlig i forhold til også å få på plass alltid den senere. Det er et spørsmål som jeg fikk av flere i forkant, og det er folk 40 og litt yngre som kom med de. Hvorfor i svarta ble ikke dette et eksportprodukt? Det kan du spørre om. Når du ser hvordan man gjør det i Spania, Italia, i flere andre land. Ja. For de har vel vært og snakket med dere, eller? Nei, altså, vi tok opp faktisk flere ganger med Nærings- og handelsdepartementet muligheten til å kunne etablere en egen enhet hos oss som kunne stå for eksport av forvaltnings- og registerløsninger. Det gjorde vi ganske tidlig, ganske lenge før Altinn. Men det var det ikke noe interesse for, faktisk. Vi fikk veldig dårlig respons på det. Og en del av disse andre landene, der har vel satt dette ut, kommersialiserte. Det var jo et viktig spørsmål for oss, fordi det var jo ganske tidlig at det ble avklart at Altinn og all den funksjonaliteten som ble utviklet der sånn, ble ansett som kritisk nasjonal infrastruktur. Og som staten, Næringsdepartementet og Brønnøysundregistrene, burde ha styringa med. Og det hadde vi jo. Så altså, eiendomsforholdet til kildekoder og sånn, det er det staten som har. Og det var ganske vesentlig. Og etter hvert så kom vi også inn under sikkerhetsloven, slik at det er ganske strenge krav i forhold til hvem som får lov til å inn og si mekke på dette her. Så det er vel noe av svaret på det, altså at dette anses som en helt vesentlig del av elektronisk infrastruktur i Norge. Og hvor det jo er, altså hele momsinnkreving, skatteinnkreving og så videre, er jo basert på det her. Så det er jo... Skulle ønske at da det ble slik at det her ble et eget produkt, eller har du på en måte ikke noe... forhold og bare fokusert på det vi gjør i Norge? Ja, altså
i Altinn 2 så var jo noe av siktemålet at her skulle man utvikle ulike moduler som kunne gjenbrukes i forskjellige sammenhenger. Og det vi så for oss var jo at i hvert fall innenfor hele det offentlige, og da kommunene iberegna, at de skulle kunne ta i bruk denne løsningen. Ikke nødvendigvis sånn at de alle sammen skulle bli såkalte tjenesteeiere i Altinn, men at det å kunne gjenbruke det som var utviklet her, det var jo et poeng. Og vi så vel også at den norske staten satt jo egentlig på noen ganske bra løsninger her, som helt sikkert ville ha en ganske bra eksportverdi hvis man ønsket å bruke det. Da dere gikk live med Altinn 1, var det siste året, halvannet, var det veldig mye som dere hadde som mål å få inn, men som dere fant ut at nei, dette fjerner vi? Eller var løsningen as is, fra planlegging til gjennomføring? Til å begynne med, altså det var jo en ganske mye enklere løsning til å begynne med. Og nå husker jeg ikke helt hvor fort de enkelte tjenesteeierne kom med, men det økte jo på en god del. Men vi oppdaget jo ganske fort også at her var dette var en forholdsvis enkel sak, sånn at det var et stort behov for også å kunne videreutvikle dette her. Så det var jo særlig da vi begynte å planlegge Altinn 2, at de spørsmålene kom opp. Altså, hva skulle Altinn være? Skulle den være alt for alle, eller hva? Og vi mente vel at det var ikke mulig. Så det ble satt en del veldig klare rammer for hva løsningen skulle kunne dekke. Og så var det da opp til de enkelte etater å, jeg skal si, få det tilbudet om at her er det en løsning som dekker sånn og sånn. Men hensikten var jo at den skulle være mest mulig brukelig for de fleste. Ja. Så du ble sjef i Brønnøysundregisteret. Du assosieres nå egentlig med hoveddrivkraften bak Altinn 1. Ja, det vet jeg ikke om det er riktig. Det er flere jeg har sagt meg som trekker frem at dere tre samarbeidet veldig bra, men du var en utrolig, altså den viktigste drivkraften i at det her faktisk ble realisert. Det er et kompliment da. Jeg takker og bukker. Jeg opplevde jo at fra starten av så var det jo skatt som var den sentrale. Men vi hadde jo et veldig, veldig tett samarbeid, Bjarne Hope og Svein Longva og jeg. Men det var jo Bjarne Hope som var lederen av styringsgruppa til å begynne med, inntil Brønnøysund overtok da. Ja. Og han var jo også teknisk skolert, ikke sant? Så han hadde litt andre forutsetninger enn en jurist til å skjønne en del av det vi holdt på med. Jeg hadde følelsen av at vi dro ganske godt sammen. Men vi snakket jo en del om det på telefon før, da vi snakket sammen første gang. Det har jo tydeligvis vært høy risiko. Altså dere tre har vært gjennom tøffe ting. Du sitter her som den eneste gjenværende av de tre som startet hele. Du brukte en intern spøkbetegnelse som jeg ikke husker nå, som gikk på at dere alle tre har fått kreft. Ja, jeg gjorde det. Så det var jo litt skummelt det da. Jeg lurte på om alt var kreftfremkallende. Ja. Det er for veldig bra du sitter her nå. Hva synes du var det vanskeligste gjennomføringen av Altinn 1? Altså, det satt jo langt inne å få penger, faktisk. Og få
departementene til å være med på dette her. Så vi hadde jo et møte i Finansdepartementet, hvor vi fikk avklart, og det var vel i januar 2002, tror jeg, som de tre etatslederne da, møtte ledelsen i Finansdepartementet, og hvor vi fikk klarsignal for å også gå videre. Men jeg opplevde jo at vi var jo under veldig streng kontroll hele veien. Og det var jo veldig mye, jeg synes jo det var ganske mye pirk sånn fra de forskjellige revisorene, ikke sant? De var jo ansatt for å finne mest mulig, og det gjorde de jo. Sånn at det var jo ganske krevende. Og når du da skal pløye helt ny mark, så skal du jo ha jævlig flaks hvis det liksom ikke skjer noe feilskjær her og der. Så jeg synes jo det var ganske krevende. Ja. Det var for... Så hadde vi hadde jo også, det var jo litt senere da, så jeg vil si vi hadde en del uflaks når det gjaldt løsningen, og særlig da akkurat når selvangivelsen ble lagt ut. Så skjedde det uforutsette ting faktisk flere år etter hverandre. Selv om vi da trodde at vi hadde knytt for alle eventualiteter, så dukket det opp noe som vi ikke hadde tenkt på. Ja. Men vi synes jo ikke, selv om det da var ganske ødeleggende i forhold til omdømme, så var det jo ærlig talt ikke noen sånn stor tragedie om ikke alle, hele Norges befolkning, kunne finne ut av hva var det skatteoppgjøret akkurat nå. Mm. Hvis vi hadde litt grann is i magen, så tok det jo ikke så lange tida før vi kom inn og fikk se det. Men media var jo ganske flinke til oss. De satt jo på oss som klegger hele tida og lagde flotte overskrifter. Så det var jo litt feilere da. Ja, en jeg fant var VG kjørte jo skandale. Ja. Men ble det slik at når det var disse absolutte deadline-ene, at dere bare så på hverandre og trakk pusten og krysset fingrene og holdt pusten og så ventet? Ja, så vi trodde jo at dette her sånn skulle gå bra, og vi satte det jo i gang. Jeg vet ikke, nå har jeg jo to prosjektledere som sitter bak her, om de kan utfylle noe rundt det der sånn. Men det ble jo lagt ned ganske mye effekt for oss å forebygge at noe sånt skulle skje. Hva heter du? Jeg heter Bjørn Eriksen. Ja. Jeg vil jo si som Erik sier at det også... Snakk litt høyere, er du snill. Det blir jo forberedt som du gjør på alle IT-løsninger med testing i øst og vest og 55 000 innlevering hver time og det ene og det andre. Og så selvfølgelig så må du på et eller annet tidspunkt si at du har full å teste alt, og så kan det være en reverse box som ikke er riktig satt opp eller et eller annet som tar det på kanten allikevel, men hvis du ser på hva som skjer med nettbanker andre steder, Vipps og andre nå for tiden, så er det jo klart at vi har fått selskap noen sett ettertid, da. Men det var kanskje ulike bare tidlig uttatt forventning til at det skulle være alltid oppe hele tiden, og var jo der, men det vi gjort et voldsomt forarbeid ved egentlig alle anledninger for å ta med all eventualitet, og så er det som IT på. Ja, da, vi opplevde det som litt urettferdig. Altså, det var jo en god del sånne, jeg skal si, private løsninger som hadde krasjet skikkelig uten at det fikk de store overskriftene, men i og med at dette var det offentlige, så liksom, da skattebetalernes penger som vi drev å forvalte, så da skulle det ikke være noe slenger i vansen. Men han holdt ikke så mye i pusten. Gjorde du og de andre prosjektlederne det når disse deadline-ene begynte å nærme seg? Alle holder jo pusten av det. Ja, det var ganske intenst det der. Vi vet jo hva det står, og vet jo at alle vet at det er akkurat hvor listen er ligger og sånt, så men ble det håndtert slik at når, i begynnelsen når det gikk til helvete, så hadde dere møte sammen med Erik, og hva gjør vi, og hvordan håndterer vi det her, eller hvordan gikk dere frem?
Ja, altså, vi hadde jo en beredskap på det der, sånn. Så vi fulgte jo opp sånn kontinuerlig rundt det, men altså, hva kunne vi gjøre som satt på toppen i forhold til det tekniske? Altså, vi var jo helt avhengige av at det var teknisk personell som da fant ut av hva var egentlig som gikk gærent, og hvordan kan man reparere det. I et tilfelle så måtte vi jo engasjere et utviklingsmiljø borti USA, som hadde levert da en modul som, hvor det hadde skjedd noe som ifølge dem ikke skulle kunne skje, og som allikevel skjedde, og som krasja hele løsningen. Så det var jo ganske hektisk aktivitet da, en periode til det der gikk seg til. Ja, bare still og kom med kommentarer hele veien. Jeg lurer på ganske mange ting, men... Litt høyere så de bak oss hører. Jo, jeg vil gjerne ha bekreftet om det var Skattedirektoratet som utviklet løsningen før 2003. Og så hvis det er tilfellet, så lurer jeg på, dere har jo bygget opp en IT-avdeling med Brønnøysundregister. Vi vil gjerne høre litt om hvordan dere overtok utviklingen, hvis det er riktig det jeg sier. Og så lurer jeg også på... Er det basert på den gamle SLN-løsningen som var i Skattedirektoratet? Jeg vet ikke, eller jeg er på jordet der. Og så er det en annen ting. Du sa at Altinn kom i 2003, og da, jeg synes du hørte du sa at da var det 40 som koblet seg på. Så det kan være fint å få høre litt om utviklingen etter hvert som det kom flere brukere på løsningen. Ja, altså de 40 som jeg nevnte, det var altså det kommersielle regnskapssystemleverandører som vi hadde kommunikasjon med, og som da ønsket og som koblet seg opp sånn maskin til maskin. Men de var jo ikke tjenesteeiere i og for seg. Så i øyeblikket så er det vel, jeg tror det er 44 ulike offentlige etater som er såkalte tjenesteeiere, pluss så er det vel 300 kommuner som har løsninger, eller som bruker Altinn i hvert fall sånn ut. Når det gjelder, altså, det var jo, Skatt var jo i gang med SLN-prosjektet, men Altinn-løsningen, så vidt jeg vet, overtok vel i forhold til det. Gjorde ikke det, Bjørn? Det du beskrev i stad er jo riktig at det ble laget en løsning som Telenor leverte, som regnskapsleverandør kunne bruke for å levere data. Det har vært en eksterne løsning. SLN er et intern saksbehandlingsløsning for selvangivelsesbehandlingen for næringslivene. Den var mottaker av informasjon for alltid, så de har egentlig ikke noe med hverandre å gjøre, sånn sett. Men ellers, altså det var jo Accenture som vi inngikk avtale med, så det var de som utviklet også Altinn 1. Og den var jo litt spesiell også, fordi at i utgangspunktet, som jeg nevnte, så hadde vi ikke noe særlig penger. Så vi hadde jo, eller inngikk en litt spesiell avtale med dem. Så på mange vis så var det jo Accenture som forskotterte en god del av utviklingskostnadene, og skulle de få betalt da gjennom transaksjoner. Og det ble det jo også ganske mye bråk om, fordi at altså de tok jo en sjans. De hadde gjort noen estimater i forhold til hvor mange transaksjoner ville kunne dreie seg om her. Og da var jo opplegget sånn at jo flere transaksjoner, jo mer ville Accenture tjene. Og etter hvert så begynte jo dette ta av, og da var det noen som mente at dette var jo helt vilt, altså de tjente jo alt for mye. Så i neste omgang så ble det jo en helt annet opplegg på det utviklingsprosjektet i Altinn 2. Men jeg kan si at... Fordi vi da ikke hadde budsjettmidler til å kjøpe hele løsningen, så inngikk vi den avtalen for å få det i gang. Nei, altså, nå har du sett mange av disse store prosjektene, altså innenfor. Vi har en tendens til å gå dårlig. Så det jeg lurer, spørsmålet går på, var altså, anta at dere ikke hadde fått satt systemene i drift som planlagt, altså det var ålreit at det var lange svartider og sånt, og det er jo normalt. Men hva slags planer hadde dere? Hadde dere ferdig noen pressemeldinger for å si at det... Nei, det hadde vi ikke. Vi hadde stor tro på at dette her, det skal vi få til. Så vi hadde vel egentlig ikke noen sånn klar plan B. Nei, vi hadde ikke det. Men
Så det er klart, vi tok jo egentlig noen sjanser da, rundt det, men altså, det var jo mye flinke folk som var koblet på dette her. Så vi stolte jo på at dette var mulig å kunne få til. Og det var det jo. Du først. Stemme. Jeg heter Linda, jobber i Norsk Ukrainsk Handelskammer. Vi skulle gjerne sett at vi skulle løpe noen gang eksportert til Ukraina. Men det er ikke det som er spørsmålet mitt. Jeg lurer på om oppnåelig ser du legget at teknikken ikke hadde kommet så langt når det satt i gang, om da alt om prosjektet åpnet seg kan pådrive for å få utviklet de teknologiske løsningene som ligger til grunn, og om det også har bidratt til at norske IT-miljøer har fått kompetanse på området. Ja, det var jo diverse spørsmål. Altså, jeg var jo ikke tett på, jeg skal si, det som gikk på den tekniske utviklingen av dette her. Sånn. Det var jo veldig mye folk som var koblet på det. Men jeg vil vel mene at gjennom Altinn-prosjektet, særlig Altinn 2, så ble det vel brutt en del ny mark, og hvor man faktisk utviklet en del helt nye løsninger som man da kunne bygge på senere. Sånn sett så har jo Altinn på mange vis brøyta løype, vil jeg påstå, på en del områder. Stemmer ikke det? Han vil ikke svare. Ja, jeg kan være litt sånn rundere, jeg vet ikke. Ja. Jeg kan svare ja, men det har vært involvert. Ja. Jo da, nei, men altså, det tror jeg, det er jeg rimelig sikker på, at det er tilfelle, at og det unike, altså det som er det spesielle med Altinn er jo at her, altså Altinn har jo flere ting. Det er jo en type webtjeneste som den enkelte kan gå inn på med masse funksjonalitet ut til den enkelte, og så er det masse funksjonalitet som ligger i bånd, som gjør det mulig med toveis kommunikasjon, for eksempel. Altså det med bare ta et lite eksempel, da. For eksempel Digipost, for eksempel. Nå. Det er enveis foreløpig. Du kan sende ut, men du kan ikke bruke den og så gå tilbake igjen. I Altinn så er det hele tiden toveis kommunikasjon, sånn at det er det ene. Og det andre var jo dette med utvikling av maskin-til-maskin løsninger. Det var jo liksom noe av kjernepunktet, at man utviklet altså programvare som gjorde at den enkeltes, for eksempel regnskapssystemer, da, den kommuniserte jo direkte med Altinn, så du måtte ikke gjøre noe som det var, ja. Ja, der er det noen teknikere, ja, som kan si noe. Ja. Du først. Det er du på, altså Leifkan, det er kjempeakken, altså uten. Kan du se noen ting gevinstene dette har gjort? Altså, myndighetene var veldig strenge på pengebruken der, men hva har du levert tilbake? Ja, det er litt ulike oppfatninger om, men jeg har jo sett noen estimater som går på også faktisk titalls av milliarder av kroner som er spart, og det tror jeg kan stemme ganske bra. Og det var, jeg kan nevne, det var vel en ny løsning nå som jeg ble brifa litt på. Jeg finner jeg det. Altså det er satt i verk nå en såkalt brukerstyrt samtykke
altså samtykke til deling av info som er i virksomheten nå. Og det går på at for eksempel lånesøknader, hvis du skal låne penger i en bank, så kan du jo ordne veldig mye på nettet. Men til syvende og sist så etterspørres det da de siste lønnsslippene dine og selvangivelsen din og så videre. Det nye nå er at du kan da gi samtykke til at skatt, som da sitter på alle opplysningene, at de kan formidle det. Så slipper du all den oppfølgingen med papir. Og bank og finans, de mener jo at bare på det området der sånn, så er det titalls av milliarder å kunne spare. Ved at her er det altså veldig mye mer direkte utveksling av data. Og det er jo, på mange områder så har jo det der sånn vært, eller var, en hindring for oss å få til dataflyt. Det at informasjon innhentet til et formål skulle ikke uten videre kunne brukes til andre formål. Det er liksom en av kjernepunktene hos datatilsynet. Og det setter jo egentlig bom for utveksling av data på tvers. Så først gjennom enhetsregisterprosjektet for eksempel og oppgaveregisteret, så måtte vi jo foreta en hel del lovendringer for å kunne åpne opp for at dataflytten kunne gå på tvers av etater. Og dette er sånn, ligger litt i den samme gata, altså at gjenbruk av data på tvers av etater og myndighetsområder. Mm. Er du fornøyd med svaret? Plan B da, så måtte dere ha sterkt falt ganske mye der oppe i Brønnøysund hvis starten ikke hadde fungert. Måtte gå til manuell mottak igjen da, og crunching. Ja, men du kan si at Brønnøysund var jo ikke den største brukeren til å begynne med. Etter hvert så har vi jo fått ganske mange tjenester som bruker Altinn. Men det har jo gått sånn gradvis. Akkurat hvor mange tjenester det er som bruker det nå, det har jeg faktisk ikke oversikt over, men jeg vet det ser jo en stadig utvikling der. Til å begynne med så hadde jo vi en forholdsvis beskjeden organisasjon knyttet til forvaltning av Altinn. Men det balla jo på seg. Og akkurat nå vet jeg ikke hvor mange det er, men 40-50 stykker, tror jeg, som både her i Oslo og i Brønnøysund, som forvalter Altinn-løsningen. Det er et spørsmål her. Dag Belsnes, pensjonist. Altinn er jo veldig sentral i offentlig informasjonsbehandling, med forgreninger ut til det meste. Brønnøysund er jo også i nærheten av det geografiske senteret da, i Norge. På den andre side så ligger jo Brønnøysund litt langt ute ved havet. Dette har vel kanskje hatt både fordeler og ulemper da, sammenlignet med å ha alle Brønnøysund-registerne i Oslo. Kan du si noe om? Ja da, altså vi merket jo tidlig at det var mye lengre fra Oslo til Brønnøysund enn den andre veien. På godt og vondt. Under oppbyggingen av mange av tjenestene våre i Brønnøysund, så var vi veldig glad for at vi lå langt unna Akersgata. Vi fikk jobbe i fred, og vi lå under Justisdepartementet. Vi var ikke en sentral virksomhet under Justisdepartementet. De hadde mer enn nok å styre med når det gjaldt politi og domstoler og så videre. Så lenge vi leverte, ikke skapte store negative overskrifter, så fikk vi stort sett jobbe i fred. Det var vi glad for. Fordi, ja da. Men det skulle jo altså en
statsminister til da, som kjørte litt for fort med bil, og som prøvde å bagatellisere det, og likeledes som da ikke leverte årsregnskap for Blåsenborg. Da var det plutselig private fly og helikoptere fra de store avisene som kom til Brønnøysund. Så da ble det masse styr. Etter det så ble vi liksom virkelig satt på kartet. Men nei, altså det er klart, det tok tid før vi på en måte hadde fått anerkjennelse og akslas til en plass som vi mente vi skulle ha. Så, og jeg synes, altså jeg merket jo også, det ble en merkbar forskjell da vi gikk fra Justisdepartementet over til Næringsdepartementet. Fordi da opplevde vi jo at en del av de sentrale politikkområdene i Næringsdepartementet, for at de skulle lykkes, så måtte vi levere. Og det var ganske mye gunstigere situasjon å være i. Og som nok også hadde ikke minst budsjettmessige konsekvenser, positive sådanne, for oss. Så var det du der, ja? Ja, Einar Jomfros, Politidirektoratet. Vi har fått marsjordre for å ha bytt lønnsregisteret, så vi hadde møte med i går. Og to timer før vi skulle entre i Vardermoen, så får jeg telefonen at møtet finner sted i Oslo, og dette var det, ikke sant? Så da var det noen tre tomme flysetter som gikk opp over den veien, da. Så vi tok detaljene på Grevetesplassen. Jeg hørte på raden i dag at Danmark har etablert en digitaliseringsminister for å ha dialog mot de store internasjonale aktørene. Så i etter klokskapens lys, er det noen kan ta med kunnskap fra Brønnøysund og historikken opp mot offentlig styring og forvaltning? Mangler det for eksempel innenriksdepartement, digitaliseringsdepartement, et eller annet sånt? Ja. Nå er det jo over fire år siden jeg gikk av, da, så da har jeg muligheten til å kunne snakke litt friere. Og til det så vil jeg jo si at det er sånn som IT-utviklingen og digitaliseringen går i Norge, så er det ingen fordel at vi ligger under Nærings- og handelsdepartementet. FAD. Det er bare litt stygg. De er ganske nærsynte. Nærings- og handelsdepartementet, de har jo veldig mye annet å stri med enn å utvikle et digitalt Norge. Sånn at jeg kunne godt tenkt meg at vi hadde en annen forvaltningsordning når det gjaldt IT og digitalisering i Norge. Hvor den skal ligge igjen, altså statsministerens kontor, kanskje. Fordi dette omfatter jo alle departementer. Dette er liksom, jeg ser jo på det som noe av den vesentligste infrastrukturen som skal videreutvikles i Norge. Og fortsatt så er det jo ganske beskjedent av midler som kommer til dette her. Det er masse fine ord. Jeg fikk med meg nå siste budsjettet, så skrives det veldig pent om Altinn, og den nye strategien som akkurat er vedtatt, den er veldig omfattende, og den har full støtte i Nærings- og fiskeridepartementet, men det følger ikke med en krone på utgangspunktet, og da er det litt vanskeligere. Så, ja, jeg hadde ønsket at det var noen som hadde et tettere grep om det som har med IT og digitaliseringsutvikling i Norge. Det var jo ikke klart en kommentar. Det var dette nasjonalt IT, det er et program vi har. Det skjønner, så kommer vi til å opprette et registrat eller et annet som har noe med det sin identitetshåndteringen. Kanskje det er staten. Ja. Skal vi se. Nå er det tre på lista her. Vi skal ha pause om
hvis, la oss se hvor fort spørsmålet går. Du er først. Jeg tror det er mer en kommentar, for ja. Jeg innser at din historikk var ikke det det gjaldt. Jeg synes denne samtykkeløsningen som dere har laget nå, er utrolig spennende å også se på det som en nasjonal felleskomponent, og hvordan vi kan da faktisk utnytte det. Jeg tror kanskje det er et annet tema en annen dag, men jeg vil veldig gjerne diskutere det. Jeg kommer fra NAV, og jeg synes det var veldig spennende. Da er det Francis. Francis Cecilie, kan du kommentere litt om begrepet felleskomponenten som ble nevnt i sted? Vi har ID-korten, vi har Altinn, og så har vi de tre grunnleggende register, enhetsregister som ble nevnt. Folkeregister som er om individer, og så matrikkelen som er om alle steder. Så de fem komponenter er digitale grunner. Tenker jeg etter et intuitivt hadde noen tanker om hvordan de kan, om de i det hele tatt kan se sammen på en plattform. I hvert fall under en styring, eller en enhetlig styring. Ja, de ligger jo til forskjellige direktorater, egentlig, sånn som det er nå. Så du kan si, det som er en slags styring på det da, er jo SKATE, som vi etablerte. Og som jo da, hvor i hovedhensikten var å kunne ha en felles samordnet styring av felles komponenter. Og, altså det, forkortelsen var vel egentlig styring og koordinering av tjenester i e-forvaltningen. Det som også er vel, jeg vet ikke om det har blitt en felles komponent ennå, men jeg tenker jo på Ceres, eller det som har med metadata å gjøre, som jo er helt grunnleggende oppi dette her. Nå er vel det blitt en, jeg håper å si, en mer integrert del i Altinn-løsningen, så vidt jeg har forstått. Men spørsmålet ditt går vel på om at man burde samle dette et sted. Det var litt i kommentar til den tidligere kommentaren om at man kan ha et helhetlig grep om digitaliseringen. Ja. Selv om komponentene ligger flere steder. Da er det deg først, og du får siste før vi tar pausa. Ja, deg. Ja. Bare kommentar til du sa om styringen. Og som Einar spurte om det, bedre styring fra noen som kan si noe på vegne av hele staten hadde vært fint hele tiden, tror jeg. Og også nå videre, det var en kommentar. Litt tilbake til det spurte om nå, felleskomponenter, og da tenkte jeg til meg på det spørsmålet om gevinster, som jeg ikke svarte mest av nyplassarbeidet. Bruk av enhetsregister, folkeregister som grunnlag for alt som skjer i Altinn, pålogging og alt, kjernevirkene, tror jeg, eller den kjernen i all pålogging, da fantes ID-porten. Da jeg skrev prosjektrapport for Altinn, så tenkte jeg på å bruke bank-ID. Men du har nå at bank-ID kom om 2 år, og det varte i 5 år. Så du har ikke noen andre å seile på her. Derfor ble det bygget egne løsninger i Altinn, som ble skrotet vel ut i 2011, og gikk helt 100% opp på ID-porten. Veldig riktig retning fra, med den tanken om felles pålogging. Og da kom det andre, som vi heller ikke så fra 19 av da vi lagde initiert, og det var at du fikk en delegeringsløsning og en forvaltningsløsning rundt enhetsregister, at når du gikk inn i Altinn første gang, og du hadde en bedrift, så hadde styreleder, daglig leder og de som hadde rettigheter i enhetsregisteret med en gang anledning til å bruke løsningen, uten noe som helst forarbeid, rett på en startpakke, kalte det for det, tror jeg. Genialt og er fortsatt genialt. Jeg tror det med sånn fellesregister for delegering og samtykke og sånne ting, det kommer også på fellesnivå nå, tror jeg er en helt fikk retning. Jeg hadde litt spurt om spin-off og hva man påvirket på IT sitt, for det var en ting som var oppsett større enn vi trodde. En tredje ting som var større, jeg tror du nevnte jo også Erik, og det var egentlig, jeg vet ikke om du hadde hatt sånn de der postkassene da, jeg holdt med en, egentlig. Vi kallte for arkivet da, for sløsning til Hotop, hvor du samlet opp det som var dialogen med offentlig. Det var tenkt på at det var en nødvendig onde, eller sånn. Jeg tror det vokste veldig fort når vi kom med løsningen, så at det å ha et sted som ikke var et sted nederst i skapet, hvor lettet til selvandelsene fra fjoråret og 3-4 år tilbake, det vokste i verdi ganske fort i alt det. Vi så ikke helt verdien av det fra starten av, men at det å ha en felles meldingsboks var noen, rangert seg veldig raskt oppover, og var egentlig en liten måte å tenke på i forhold til ting som da du hadde. Der ligger det. Jeg er rommet på. Jeg finner en i fjor, jeg finner en 5 år tilbake i tid med en gang. Et par til områder, store gevinster for brukerne, og
litt sånn som kanskje sånn positivt apparat, alt var ikke påtenkt på starten, men de som ble satt ikke godt nok, dette ble satt lime godt nok, og det, altså, det ble tomt som er etterspurt, og som har vist at siden det begynner to postboks i dag, til at vi tenkte litt riktig på noe av det. Takk. Da får du siste spørsmål før pausen. Kai Børke, jeg jobbet i Næringsdepartementet i frem til 2007 med foretaksregister og deretter Brønnøysundregister og etatsstyring. Det er helt opplagt at vi visste ikke helt hva vi drev med. Men vi hadde en ekstremt aktiv etat i Brønnøysund som var viktig for å drive. Når jeg fikk utviklingen den gangen, så tror jeg det var faktisk spesielt at Brønnøysundregister den gangen lå under Næringsdepartementet, fordi at utgangspunktet all den jobbingen var forenkling for brukerne, som i vårt perspektiv den gangen var forenkling for næringslivet. Hadde vi ikke hatt den kraken, så hadde vi ikke fått den utviklingen, tror jeg. Derimot er jeg helt enig med Erik når han sier at utviklingen, digital utvikling, tjenestutvikling fra Rådhuset burde være mye mer samordnet enn det han er i dag. Det var for mye revir og for lite samarbeid mellom Næringsdepartementet og Fantengongen. Og det, for den ser, fra et brukerperspektiv, så er det fortsatt det i dag. Det er veldig dyrt. Men en har mye å lære av for tjenestutvikling for privatpersoner, ut fra det en gjorde for Fantengongen. Tusen takk. Da tar vi 10 minutter pause. Skal vi se, skal vi... Er det noe som kan bare lukke? Jeg vet at, at det er spennende luft her. Men vi har sånn drøyt 40-45 minutter igjen. Jeg fikk et spørsmål fra en person som kjenner deg ganske godt. Rolsen i Skatteetaten. Som gjerne skulle vært der, men han sitter støkk av IT-direktøren i Skatt. Som han skrev, dette har du sikkert tenkt på, Erik, men som en av dem som fikk realisert en løsning i Norge, Norge er alene om å ha en slik løsning som Altinn, slik han ser det. Hvordan ser du Altinn for deg de neste 4-5-10 årene? Hva slags Altinn-strategi var det du var med å lage rett før du gikk av, med tanke på hvor skal det hen? Det lurer han på. Ja. Dere jobbet dere med sånn 10-årsplaner, 5-årsplaner? Den nye strategiplanen, den ble i hovedsak utarbeidet etter at jeg ga meg, ja. Faktisk. Men jeg har jo kikket litt på den. Den er jo rimelig ambisiøs, synes jeg, med veldig mange klare mål. Og den bygger opp under noe av det som vi hadde, som jeg skal si, den opprinnelige store visjonen vår da vi hadde det store strategiseminaret i 2005, før vi dro i gang Altinn 2. Og da gikk jo det på at vi ønsket å kunne utvikle Altinn til å bli den foretrukne løsningen for elektroniske tjenester i offentlig sektor. Og det var liksom hele offentlig sektor og kommuner og så videre. Så måtte vi jo moderere det en smule, sånn i forhold til at right, vi skal ikke putte alt inn her, fordi at det vil være masse sånne, altså, offentlig sektor er veldig mangfoldig og har veldig mye forskjellig rart. Så det er jo ikke sikkert at dette passer for alle mulige typer tjenester. Men der man så at dette ville kunne være tjenlig, så burde man bruke Altinn i stedet for at den enkelte skulle utvikle sine egne løsninger. Nå har jeg vel forstått det sånn at i den siste tida så er det kanskje en del som driver og sysler med sine egne ting. Så Altinn har vel en utfordring i forhold til å, jeg skal si, markedsføre seg tilstrekkelig i retning av at her er det
gode løsninger som dere kan ta i bruk, gjør det. Så, men altså, jeg har ikke satt meg veldig inn i det, og hva som skjer videre fremover. Jeg kan bare si at Altinn er vel en rimelig bra suksess. Den er kommet for å bli, og jeg mener dette er noe som staten bør virkelig satse på videre, men det forutsetter jo også at da må man komme opp med nødvendige midler for å kunne videreutvikle dette her. Fordi her er det mye som skjer fort, og det jeg savner litt, sånn helt generelt, det er jo at jeg skal si, denne type elektroniske motorveier og type løsninger får samme status som oppås til de andre motorveier. For man er ikke der ennå. Altså, veiprosjekter, titals milliarder, liksom, det er jo, ja, det er ikke så mange meterne du får omtrent. Mens når det gjelder elektroniske motorveier, og som alle i stadig større grad er helt avhengig av, absolutt alle, så er det vanskeligere å også få nok midler. Så jeg etterlyser litt sånn, jeg skal si, oppdatering i huene på en del politikere rundt omkring, at de faktisk skjønner hva det dreier seg om, og at man da er villig til å ta i bruk de virkemidler som er nødvendige for å utvikle det. Altså, etter min oppfatning, så Norge burde jo være verdensledende til de grader på dette området. Så, vi er det jo også på noen områder, men vi kunne ligge enda mye lenger frem i løpet, tror jeg. Jeg ser bare, det er helt personlig. Jeg synes det er veldig deilig å bare forholde meg til én digital postkasse med informasjon fra det offentlige. Det er jo historie. Jeg husker jo ikke hvor jeg går inn for å finne de andre. Jeg får bare en e-post om at nå har jeg fått en e-post et sted, og så klikker jeg på en link. I stedet for at altså, Altinn er det eneste stedet som er naturlig for meg å gå. Det her er jo litt av det du var inne på, altså, det er litt på trynet. Det er det, og dette er jo en kamp som vi egentlig har kjørt i veldig mange år. Jeg husker jo veldig godt da min side ble lansert, og som jeg var egentlig veldig sterkt imot, fordi vi var jo da godt i utviklingsfasen av Altinn, og mente at greit nok at den i hovedsak skulle være for næringsdrivende, men alle næringsdrivende, de er jo også personer, privatpersoner, og det å også sette et sånn veldig klart skille, det er ikke så lett. Og vi hadde jo utviklet funksjonalitet i Altinn som ville tilfredsstille det som man ønsket oss kunne få til gjennom min side. Og jeg hadde ikke noe særlig tro på det, og fikk jo rett da, når det gjaldt utviklingen der, men da hadde man jo brukt noen titals millioner og prøvd. Men det synes jeg liksom, jeg vet ikke hvorfor, men det har tatt tid, og det har ikke vært så lett å få anerkjennelse, tilstrekkelig anerkjennelse av den løsningen som Altinn faktisk er, og de mulighetene som fortsatt ligger der. Så. Er det noe det, da bruker jeg et sterkt ord, pist over? Altså, som er sånn virkelig hjerte, som du, hvorfor, du skjønner hva jeg heter? Ja, altså, må jo spole litt tilbake da, altså det som jeg ikke likte noe særlig, det var jo, altså, den rollen som FAD inntok innenfor disse områdene. Og der savner jeg jo bedre drakraft fra eget departement. For FAD, de kjørte jo, ikke sant, med statsråden i sentrum og med Difi. Og brukte masse ressurser på å promotere sine ting,
som vi syns var sånn passe. Og det hadde jo effekt. Altså, det var jo litt, jeg syns jo det var litt sånn paradoks når, når min side vant jo en stor EU-pris, hovedsakelig med data som var henta fra Altinn. Altså, de rappa rått når det gjaldt transaksjonsmengder osv. som vi hadde i Altinn. Mens i min side så de lå vel opp i et par hundre tusen brukere, tror jeg, eller sånt. Mens vi hadde millioner i Altinn. Så, så da, da merka jeg at det var en det var litt for kronglete vei via Næringsdepartementet og til, til PAD og til liksom å og få den rolla som vi mente vi skulle ha. Men ellers så altså, jeg har jo vært med på et eventyr, egentlig. Så ja, vi fikk jo til ganske mye. Så men det var ikke du fikk ikke noe gratis. Du måtte stå på ganske mye for å bli hørt. Anniken Seip, jeg syns jo dere har fått til veldig mye. Og jeg ble ganske sjokkert da jeg hørte på radioen at, at dere ikke fikk penger. At dere måtte gå om radioen for å si fra at dere ikke får nok penger. Så jeg lurer på om du har noen meninger om dere har fått nok ressurser til å lage et godt nok personvern for både enkeltindivider og for juridiske enheter til å bruke Altinn. Ja, hva skal jeg si til det? Altså, det ble jo det ble vel bakt ned ganske mye funksjonalitet i Altinn-løsningen når det gjaldt sikkerhet. Så om det var, skulle vært gjort noe mer der, det, det er jeg litt usikker på. Det vi vel opplevde også var at jeg mener vi brukte bortimot 100 millioner i Altinn 2-prosjektet for å tilfredsstille sikkerhetskrav som Nav kom med. Som de ikke tok i bruk. De hadde ganske mye annet travelt å jobbe med, så de var jo i en veldig, veldig pressa situasjon og kjørte i gang egne store dataprosjekter. Men det var det var helt vesentlig, Altinn 2, at Nav skulle være tett på, at vi skulle oppfylle alle de krav som de hadde til, til sikkerhet og til personvern. Det var liksom på høyeste nivå. Og det ble gjort, så det ligger der. Vent litt. Gunilla Hattet, jeg kommer til direktoratet. Når du prater fra Erik, så går det som om du skulle legge et par poster på marknadsføringsfolk, kanskje. På? Marknadsføringspersonal. Ja. För att det hörs hela tiden ut som att det kommer inte ut i samhället. Men det var inte det jag, som jag tänkte spöra om. Jag jobbar med självbetjäningslösningar i vägdirektoratet. Och alla har väl varit inne i trafikstationen någon gång i sitt liv, antar jag. När det gäller saltsmällning som man måste leverera i Norge när man har köpt ny bil. Så prövde vi faktiskt att få samarbete med Altinn. För att det är två parter eller tre eller fyra, man kan ju ha med dig på bilar, som ska godkänna den här. Och då var ju Altinn ett utmärkt redskap och vi hade en dialog med Altinn. Men så visade det sig att vi som tjänstägare då inte fick insyn i processen. Och det var helt nödvändigt för oss för att hela publiken klarar inte av att göra den här processen utan att göra fel. Så vi nöjde till att ha en brukerstötte för dem. Och när vi inte hade insyn i processen. Var står den här? Har den godkänt? Om det nu är fyra stycken som ska godkänna. Så såg vi oss tvingade att laga en egen lösning för den här godkänningen. Så att vi hade kontroll på den och kunde svara publikum när de ringde. Så att, men jag vet inte om det blir för svårt att släppa in tjänsteägare för att den här processen. Är det en av fyra som har godkänt? Eller en initierar ju då. Hur många av de här har godkänt? Var står det? Vem har fått sms? När gick smset? Och är det någon som har avvist och så vidare? Så att vi vill alltså komma in och se den processen i
ikke alltid, men det fikk vi ikke lov til. Ja, det. Jeg kjenner ikke til den saken der. Jeg synes problemstillingen høres litt merkelig ut, fordi at jeg mener jo at det finnes løsninger i Altinn hvor det er i hvert fall flere, altså hvor det er flere sånne sløyfer som skal innom flere personer. For eksempel når det gjelder styre i et foretak, som alle da har tilgang til dette her sånn, og hvor dokumenter på en måte går i sånne sløyfer. Ja, vi hadde jo mange møter, så det kjenner jeg til. Så, men just at få innsyn i hvor er den her handlingen? Akkurat det. Hvor har det stoppet? Hvem har gjort fel? Beklager, det kan jeg ikke hjelpe deg å finne ut av. Jeg bare løper på om det finnes noen ting i Altinn som gjør at man ikke vil slippe inn, at det går på sekretessen eller noe sånt der som gjør at man ikke, tjenesteeierne ikke kan få innsyn i hvor er dokumentet. Ja, det vet jeg ikke. Har dere noen kommentarer til det, eller? Pirotto? Ja, Pirotto, hva skjer det? Det har jo vært en prinsipp om at når en tjeneste er under utarbeidelse, altså at man fyller det ut, eller også helt fram til den siste signeringen, så skal ikke den offentlige etaten se det. Altså, den offentlige etaten har ingenting med det før vi har sendt inn endelig. Og det går jo litt på person, altså hva er det? Hvilken informasjon er det de offentlige skal se, og det er ikke sendt til dem før det er endelig innsendt. Det er nok bakgrunnen for hvorfor man har sagt at det ikke skal være mulig å se på hverken status eller innhold før det er endelig sendt til den offentlige banken. Er du fornøyd med svaret? Om jag skulle svara. Nej, om du är förnöjd med svaret. Ja, det är grejt. Men det innebär ju då att tyvärr att vi gör egna lösningar. Jag är helt enig med det, Erik. Finns det alltid så ska vi bruka det. Men för oss, just på grund av brukerstöten, så var det inte. Hvis det var en kommentar så kom vi rast med den. Vi vill diskutera lösningen här, men samtycke kunde möjligen lösa till det Per och har om här. Hvis man säger jag samtycker att vi kan se in, så åpner det på den. Så samtykke, som ble sagt tidligere her, åpner på ganske mange muligheter, men vi vet ikke, vi klarer ikke å kartlegge alle ting. Så det å ta fram sånne justisiske måter, det er en måte å bli testet. Men det finnes altså behov for det før det er. Da er det deg. Ja, for det. Jeg heter Jakob Wik, har vært pensjonert fra IBM nå i 5 år. Og vi har blant annet IBM tatt ansvaret for å koordinere vanskelige situasjoner i hardware og software og rydde opp i prosjekter som skjeis. Så spørsmålet mitt går egentlig på det med ressurser, som vi var inne på i sted. Og jeg mener jeg har lest i avisen at Altinn har gått ut på dato. Det er kanskje ikke riktig. Altså, det jeg egentlig ville frem til er det at hvis det har gått ut på dato i den forstand at dere ikke får support fra leverandørene og oppdateringer til software. Så sånn utgangspunktet så kan du bare glemme å holde liv i et sånt system hvis dere ikke har leverandørene i ryggen. Jeg vet ikke, det spørsmålet gikk egentlig til prosjektfolkene, for du har jo vært ute. men bare for å kommentere litt, så tror jeg ikke det var det de gikk på. Altså, de har nok support fra leverandørene, og de har nok så nylig gått inn, eller inngått nye avtaler med en rekke leverandører. Men det går nok mer på det at altså, utviklingen skjer jo ganske raskt. Så videreutvikling av løsningen, og det å jeg skal si, få nok ressurser til å kunne gjøre det man anser som nødvendig. Så det var vel det var et rop om, og da tok man i som man var sikker. Ja, altså spørsmålet går like mer på det at leverandørene, når softwaren går ut på data, så slutter leverandørene å gi support. Du må også ha et apparat for å holde softwaren ved like, og få support fra leverandørene. Jeg går ut fra at IBM er sentrale bar i alle fall, så vidt jeg husker. En skattedirektor alt det, hvertfall. Men ok, det er løst. Om dere kan kommentere noe på det? Det er generelle som sier at en software har en levetid, og så faller ikke support, og den som bruker må betale for å ha support. Jeg kjenner ikke mer enn det som står i media, for også så har jeg gått ut av det for noen år siden, men
det at man trenger penger for å holde software. Jeg vil ikke at løsningen faller ned, om en software går mot end of life, så fungerer den fortsatt. Spørs meg om du, hvor lenge kan vente. Det er kanskje noe like mye å bruke en ny funksjonalitet og huske at software er opp til mot, så å si sånn. Så det er klart det er en økende risiko, men det er tillit til at antall forholdene håndterer det, og at vi gjør det alt annet til. Du kan også bestille utenfor support med brukte på slutten. Det har også vært gjort flere ganger. Så. Ja, software er jo et levende produkt, du må jo følge med. Men jeg tror ikke de lar det der oppå si dø stille og rolig, altså. Det gjør de nok ikke. Okay. Så de sørger nok for at det alltid går. Ja, men... Du fikk ikke et tydelig spørsmål, men, eller svar, men da er det deg, og så er det deg. Jeg er Ingrid Gjenge fra Ekspedisjonen. Jeg synes dette er veldig interessant og fint at vi kan stille spørsmål. Og for meg som bare følger med i media, så ser jeg jo at det alltid er får mye skryt, og så blir det utskjelt av de grunner som blir sagt her. Og så er det litt vanskelig å forstå hvorfor av og til blir alltid brukt, og så kommer denne sikre digital postkasse som da DeFi forvalter, og så blir det sagt at nå skal forvaltningen over på det, og så switcher de frem og tilbake. Så det er, men det var veldig bra å høre det fra Veivesen, så skjønner jeg hvorfor de ikke valgte Altinn-løsningen, og NAV har jo heller ikke valgt løsningen. Så jeg er ute etter å forstå hvorfor hva egentlig som, om det bare er maktkamp, eller hva som er grunnen til om man velger alt inn eller ikke. Så mitt spørsmål går egentlig til politidirektoratet her, for jeg klarte ikke helt å høre hva som ble sagt, men det ble sagt at de fikk marsjordre, var det for å bruke alt inn, eller var det ikke bruke alt inn? Da vil jeg gjerne vite om jeg skal bruke det. Nå må jeg ta bildet av deg, vet du. Nei, det er jo en sånn kultur for at nei, greia er at seksjonsleder for arkitektur, han heter Vilde Østgulen i politidirektoratets IKT-avdeling, og Vilde har vært en av arkitekten. Så det er klart at når vi kommer inn på dette med samhandling med borgere, så ligger det veldig nært, så Vilde har alltid en både i kraft av handel, som selvfølgelig gjør at det er en god løsning for oss, også gjenbruke og offentlige komponenter. Så vi er der. Men, hva dette betyr til slutt, om vi kommer til å legge på noen lag for brukerne som Værhjelsen har gjort, og bruker alltid mot noen bakgrunn, det kan ikke tenkes. Så vi har forskjellige brukstilfeller av ulike kompleksitet som vi ser for oss. Men alltid er første valg. I hvilken løsning da? Hva tenker du på da? Vi skal bruke det? Ja. Nei, altså, vi har en publikumsløsning som heter politi.no, som råttet det ut. Vi har flere sånne der, så vi kjenner til den problemstillingen. Vi skal bruke det på anvendelsenett. Prøvde også å rigge noe som heter vaktvirksomhetsregistret, som vi fikk ikke litt penger til, med unntak om vi lagde en litt avansert Excel-oppgave. Det vil ikke vi gjøre, så vaktvirksomhet kan være en løsning som du kan koble på en måte alt med, for så gjør vi de verifikasjonene av selskap og personer. Ja, fjerde lista, men vi ønsker også å bli mer åpne og gå mot ha god dialog med samfunnet, sånn at det er mange sammenhenger vi kommer til å bruke av. Takk. Da er det deg først, altså. Kan du si noe om alt din tre? De er etter min tid. De er i gang. Ja, jeg vet det at de er i gang, men ja, det er det eneste jeg vet. Det var veldig greit. Da er det... Ja, jeg tenkte bare å komplettere bildene litt. Hun bruker jo Altinn, og jeg er veldig fan av Altinn. Jeg synes Norge har gjort et fantastisk jobb her i Høyre. Ungefär 500 anmälningar om året är bedrifter eller verksamheter involverade. Och vi skulle inte kunna hantera det om vi inte hade Altinn och Slubbi. Så att, bara för att komplettera bilden lite. Bra. Ja, det är Daniel sa det då. Vägdirektoratets utfordring syns jag illustrerar det som den enkelte tas ut fra den, men tar i bruk fellestjeneste, for skal du bruke fellestjeneste, så må du kanskje renonsere litt på dine egne spesifikke krav. Ja, hvis jeg husker riktig, så var bakgrunnen for Vegdirektoratet sitt problem her, er at
Altinn-systemet tenker at når du som bruker av Altinn er inne og bruker Altinn-systemet for innlevering, skal forholde deg til Altinn sin brukerservice. Fordi du som bruker vet ikke om du har problem med skjema som er Vegdirektoratet sitt ansvar, eller om du har problem med selve tekniske løsninger som er Altinn sitt ansvar. Derfor skal du ha den første linjetjeneste som er Altinn sin, som Vegdirektoratet ikke synes er god. Så her er det jo litt for spørsmål om hva er egentlig viktigast for brukerne her. Og dette er jo et dilemma som alle fellesløsninger står overfor. Når det gjelder digital postkasse, så har jeg personlig brukt ikke tid på å finne ut hva den postkassen skal være. Slik som jeg forstår det, så er det sånn at der, når Skatterektoratet er pålagt å sende meldinger til meg om at selv forhåndsutfylt selvmelding ligger hvem i den postkassen skal komme dit. Og så skal jeg gå inn i Altinn for å sende den tilbake igjen, korrigert. Digital postkasse er en vei, så Altinn er to vei. Prinsippet for hvorfor de har valgt dette her er jo noe som fant KMD må svare på. Da er det Tom, og så er det deg etter. Ja. Tom Gilf. Nei. Jeg er stor tilhenger, vi skal lære fra historien, så du nevnte dette morsomme Accenture fikk litt for mye utbetalt og en annen kontrakt. Kan du nevne en, to eller tre ting som du vil gi råd til andre som dere lærte the hard way? Altså, det krever veldig mye planlegging og forarbeid. Det er jo selvfølgelig en stor fordel også å ha fått avklart finansiering, sånne ting. For vi sleit jo en del på det området der sånn. Ellers noe som vi også lærte, som vel var ganske vesentlig, særlig i Altinn 2-prosjektet, det var jo måten det ble utviklet på. Altså, inntil da så var det veldig vanlig å skrive en detaljert kravspesifikasjon som en bestilling. Det gjorde man ikke der. Fordi man fant dette her sånn, det var så omfattende og såpass komplisert at det, her måtte man invitere med mulige leverandører og diskutere med dem før man liksom la løpet om hva det som skulle utvikle seg sånn. Dialogbasert kontraktsutvikling, var ikke det? Noe sånt det het? Konkurransepreget dialog. Ja, konkurransepreget dialog, ja, greit. Men i hvert fall så ble det jo brukt veldig mye tid på den prosessen. For ellers, ikke sant, dette tar jo ganske lang tid. Og i mellomtiden så skjer jo utviklingen. Så hvis du da setter deg ned og så skriver en bestilling, så innen du da skal få den levert, så har verden rullet fort videre. Så da kan det hende at du får et resultat som ikke på noen måte oppfyller de ønskene du hadde. Så det egentlig, hva tror du om å bestille et resultat i motsetning til å bestille en teknologi som kanskje ble foreldet? Ja, men det var vel en del av det vi gjorde, var ikke det? Jeg har sagt det sammensatt, ja, at noe av det var veldig visionært og kunne egentlig vært enda smidere enn det var lagt opp til, og burde vært veldig realistisk med bestilt et resultat og sett det opp, men sånn fungerer vel ikke åpen til prosjektering, at du kan stille med en helt åpen spekt og se hva vi får til, det er ikke sånn det fungerer. Men noe av det som var i Altinn 1, som vi ser på Altinn 2 her nå spesielt, så var det vel at en del ting kunne vært spekta og levert, og kanskje ikke blitt. Jeg visste hva man skulle ha det til å fungere, det å sende skjemaapparat, det var noe sett. Så jeg vil kanskje tenke at denne erfaringen at noe av det kunne ha kjørt sånn som man gjorde, noe burde vært kanskje enda friere i forhold til hva leveransen har blitt, sånn sett. For da sitter jeg at man ikke tvang seg ut av det du vil ha om to år er noe annet enn det man spør. For det er jo fra spekt skrevet 2006 til levert i 2009, så er det faktisk noen år med både teknologiutvikling, valgtidsutvikling og alt det. Det var jo veldig omfattende. Det var jo veldig omfattende. Altså, hvis jeg husker, så var det vel 1800 definerte krav eller noe sånt. Så, ja.
Det må være kort. Oppfatter du slik at det har fortsatt noe lovgivning i veien for fornuftig IT i staten? Så vi burde rydde opp. Du har antydet litt som personslovgivningen, men er det for eksempel kontraktslovgivningen? Står det i veien for fornuftig IT? Ja, det vet jeg ikke om jeg skal våge meg ut på. Det har jeg ikke, det har jeg ikke oversikt over. Men så det er jo ryddet opp en del ting. Jeg ser jo ikke bort fra at du fortsatt vil finne ting som står i veien. Da må man jo gjøre noe med det. Så ja, vi hadde jo, altså, vi genererte jo en del ny lovgivning knyttet til en del av de registerne som vi utviklet. Og det som var arbeidsmetoden vår hele tiden, det var, vi satte sammen grupper som bestod av jurister, av IT-folk og av saksbehandlere. Sånn at altså, dette var for viktig til å overlate til IT-folka. Så her var det helt vesentlig at man jobbet det der sammen og fant de beste løsningene. Så det, altså det som tverrfaglig utvikling tror jeg er ganske, ganske vesentlig for å få til de løsningene som man ønsker. Da er det, si det. Ja, da er det du som... Ja. Først vil jeg bare poengtere en liten detalj som er nevnt to ganger her. Videokost har toveis kommunikasjon. Har fått, eller har alltid hatt? Hele tiden. Ja. Men Difi har valgt å ikke ta i bruk den tjenesten. Teknologien finnes, og den lar seg egentlig levere. Det var en liten kommentar til, eller spørsmål til direktoratet. Du snakket om utveksling av sansmeldinger. Vurderte dere signeringsløsningen som Posten har laget med Difi? For den tror jeg har all den funksjonaliteten du vet å spørre. Inklusive innsyn i prosessen. Det tror jeg vi skal gjøre. Ja, ja. Nå har vi redan lansert det, og jeg tror at jeg har 500 salgsmeldinger. Vi har altså 1 million totalt salgsmeldinger i året. Og det er helt for noen som er på bedrifter eller verksamheter, så det er en ganske prosentlig. Det kan vi har en signeringsløsning for private, ja, men det kunne vært veldig bra for det. Men slapper tipset, men vi har redan hatt igjen. Det skulle vært for et år siden. To år siden. Da er det var en av dere. Ja, det var meg. Ja. Torstein Bretter, jeg lurer på innovasjon og hvordan dere innoverte gjennom utviklingen av Altinn, og hvordan dere kanskje en kommentar på hvordan dere brukte økosystemet, næring, leverandører til å videreutvikle tjenestene og få nye ideer. Ja, det var, altså, det var jo en ganske bredt sammensatt gruppe som jobbet tett mot leverandørene. Og med også kontakt mot altså brukerforum, og de som da var involvert og skulle bruke løsningen etterpå, var jo også involvert, kom med jeg skal si, ønsker og krav. Dette her har vel blitt mer sånn, satt i systemet etterpå, så nå er det jo en egen sånn, innovasjonsdel, knyttet til Altinn, så det er jo en del folk som bare jobber konkret med det. Ja. Det jeg konkret tenker på er litt ref mot Oslo kommune nå, som har en veldig åpen dialog i forhold til å drive innovative anskaffelser, for eksempel. Da, ja. Hvor det åpner et mulighet for å drive dialog, for å kunne få andre øyne på løsninger, i stedet for å innovere ved å levere sin egen kraftspek og boom, lever. Ja. Å komme på tidligere tidspunkt og kunne rett og slett sånn at ikke man bare innoverer med egne øyne i sitt eget økosystem, også, så går det kanskje i en ganske lik vei, bare at den er automatisert og elektronisert. Ja. Men sånn generelt så kan jeg vel si at noe av oppgavene til Altinn sentralforvaltning har jo vært å være ute hos de enkelte, og sammen med dem
utvikle tjenester og løsninger. Vi har jo akkurat hvordan status er i øyeblikket, det er jeg ikke sikker på, men det var jo et ganske stort press på det der, fordi at vi skulle jo hatt mange flere ressurser til å kunne gjøre den jobben der. Så hva skal jeg si? De gjør vel så godt de kan i forhold til også å følge opp og stille opp i sånne sammenhenger. Vi får plass til et halvannet spørsmål til deg først. Nei, foran Francis. Nei, du først. Ja, nei, du er en og Francis får en halv. Jeg lurer på om hva er din konsensus om hva andre land kan lære av Altinn-løsningen. Og ja, du snakket litt om at den finnes spesielt, hva er din hans som konkret spesielt, og hvordan å få støve av de initiativ igjen. Så kan du se deg egen rettelse. Ja, det er altså Altinn 2 var jo lagt opp til at den skulle bestå av en del sånne selvstendige moduler, litt jeg husker, og som da kunne, jeg skal si, brukes litt sånn uavhengig av hverandre. Så det var vel kanskje også noe av muligheten her da, til at man kunne, jeg skal si, eksportere deler av dette her sånn. Hva andre land kan lære. Så jeg tror noe av det viktigste, det går på faktisk en del av de grunnleggende faktorene rundt enhetsregister, oppgaveregister, metadata, altså sentrale folkeregister, altså det som på en måte er de grunnleggende byggesteina som vi har i Norge, og som veldig mange land mangler. Så de har store problemer med å kunne få det skikkelig til, fordi de mangler det der. Du skal ikke, altså, for eksempel hvis du går til Storbritannia, de har jo ikke noe sentralt folkeregister. De opererer med forskjellige identer, ettersom i hvilken sammenheng man er. Så jeg tror veldig mye ligger der, fordi det er noe av grunnlaget for å kunne få til flyt av data på tvers av etater. Og så det er vi påstå at det er der vi ligger helt i førersetet. Da, før vi, er du fornøyd med svaret? Ja. Så vi heller Francis, dere info til angående innovativ anskaffelse, det er et møte den 2. februar, hvor man presenterer, og da har de flere fra NAV og helse som skal presentere hva innebærer innovativ anskaffelse, hvor det var viktig det. Du kjenner til det møtet? Det er samhandlingsarena som Norskleda kjører. Men kort kommentar, også endringer i anskaffelsesreglementet for i år, som innefatter innovasjonspartnerskap, som er en type prosess, som vi håper den går på. Erik vet ikke hva som er bak her nå. Han kan ikke oppdage det, Martin Flik. Vi kommer nå til avslutningsdelen. Han fikk Rosings hederspris i slutten av oktober i fjor, men du kunne ikke være til stede. Så vi tar en liten recap. Nå må jeg bare klikke litt på grunn av at de som deltar via streaming også skal se og høre. Og så blir det litt paranoide for at lyden kommer til å komme fra midten av rommet, ikke her. Hvor vi skal hedre en av de store bautaene i vår bransje. Til å presentere juryen og juryens arbeid, Terje Wold, vår styreleder. Ja, det er jo en utsøkt glede å få presentere hedersprisen.
Digitalisering er et nøkkelord som hele verden har med i sine planer for en smartere fremtid, både for land og mennesker som bor i landet. I Norge har vi tatt et stort skritt i denne retningen, og det begynte for hele 11 år siden, da Altinn åpnet for første gang. Mer enn 200 millioner skjema og meldinger har passert via løsninger de siste 11 årene. Og de totale besparelsene for samfunnet ligger trolig et sted mellom 15-20 milliarder kroner. Som innbygger i dette landet har vel hver og en av oss spart timer med frustrasjon og gremmelse over selvangivelsen. Altinn ble ikke bygd på en dag, og det var både motstand og svak politisk forankring i utviklingsprosjektet. Men tre personer turde å tenke utradisjonelt, innovativt og på tvers av etatsgrense. De tre har lagt grunnlaget for at Norge i dag er et smartere land. Vinneren av årets hederspris går til en av opphavsmennene bak IT-prosjektet som, mer enn noe annet, har endret det offentlige Norge. Filosofien til de involverte personene var: man må finne sammen, man må arbeide på tvers. Og gjennom interne midler utviklet Skatteetaten, SSB og Brønnøysundregistrene ELIN, elektronisk innrapportering. Mens de arbeidet med ELIN, så kom internett for fullt, og de startet prosjektet som de kalte Alternativ innrapportering, i dag kjent som Altinn. Opphavsmennene til Altinn var Svein Longva, Bjarne Hope og dagens hedersprisvinner Eirik Fossum, som i tillegg til å være direktør ved Brønnøysundregistrene fra 1994 til 2013, har vært sentral i samarbeidet mellom nasjonale foretaksregistre og informasjonsleverandører i 26 land, gjennom European Business Register og European Commerce Register Forum. Han er. Erik kunne ikke være hos oss i dag. Han er dessverre på sykehuset, men han har sendt en fantastisk stedfortreder, Katrine Holten. Hei! Burde ha tre armer. Tusen takk. Og jeg må jo si at jeg synes det er veldig trist at Erik ikke kunne være her i dag. Han er på sykehuset. Jeg tenker at de tingene som vi har snakket om her i dag, det er ting de gjorde for, egentlig så begynner det vel å bli 15 år siden de begynte med ELIN-prosjektet. Det var en selvorganiserende team. De fant ut selv hva som var what is the mess. How should we fix it? Og så gikk de på tvers av styringslinjer og bestemte selv hva de ønsket å gjøre. Og dessuten så begynte de smått med ELIN, men de tenkte stort. Så jeg synes at det er veldig, veldig hyggelig at Erik som representant for den gruppa har fått denne prisen. Og jeg må si at for meg det å lede Altinn nå videre, ta vare på denne arven og bringe det inn i en ny tid som en innovativ samhandlingsplattform i et økosystem som består av mange sektorer, går på tvers av styringslinjer, og vi egentlig må prøve å rive ned alle grenser vi kan. Det er en stor ære og en glede for meg. Og registerarbeidet er jo også Norge en forkjempe for, og vi er veldig mye ute i verden og viderefører Eriks arbeid. Så på vegne av Erik da, så vil jeg veldig gjerne si tusen takk. Han er veldig glad for dette. Han vil jo veldig gjerne dele æren med Svein og Bjarne selvfølgelig. Og det er jo trist at det er han som, bare han som er igjen. Men og selvfølgelig også etatene, SSB og Skatteetaten, som sammen med Brønnøysundregistrene har båret arven videre.
og nå alle de andre som er med på å hjelpe oss til å komme inn i en ny framtid sammen. Så tusen takk på vegne av Erik. Summa summarum så kan jeg vel ikke annet enn å slutte meg til det som ble sagt her, at ja, faktisk, det har vært en, vi har gjort en forskjell. Det har vært ganske vesentlig i forhold til utvikling av elektroniske tjenester innenfor offentlig sektor, og det var det som var hovedhensikten vår. Så igjen, tusen hjertelig takk for denne store anerkjennelsen. Den skal få en fin plass på peisehylla mi. Så har jeg med, må kvittere litt da, så jeg har jo med historia vår, som den norske dataforeningen da kan få. Tusen takk. Her står også en del om Altinn, men det står ganske mye mer om opptakten til det hele. På det hele eventyret om Brønnøysundregistrene, de første 25 årene. Så, tusen takk. God. Da er vi kommet til veis ende. Jeg tror vi kunne holdt på en stund til, men da tror jeg vi kommer til å slite med luften veldig mye mer. Tusen, tusen takk alle sammen. Veldig men jeg må jo gjøre at nå har jeg vært helt pensjonist og bestemmer i 4 år. Så det er ganske mye av oss som jeg ikke har øverst i huvudet. Så det blir nok sånn cirka en del av de kommentarene mine. Det er ikke veldig sånn. Så må jeg ta et par tilbyr av deg med pokalen. Hva skal jeg ha? Det er det da. Ja, jeg jobber med det. Ja, jeg jobber med det.